President, en av de tingene som Høyre og FRP ble enige om i kvotemeldingen, var en ny avgift på fisk. Avgifter skal være på 100 millioner kroner årlig og innføres fra 2021. Det er en såkalt fiskal avgift, det vil si avgift som ikke har noe annet formål enn å få penger i statskassen. Det at det er en fiskal avgift har altså ingenting med at det er en avgift på fisk. Høyre og Fremskrittspartiet har altså vedtatt avgift på makrell, innført avgift på lyr, avgift på sill, avgift på sei og på skrei. Senterpartiet mener det ikke er lurt å finne på å innføre nye avgifter for kystnæringene. Særlig ikke i den situasjonen den står med markedsusikkerhet og koronasituasjonen. Så mitt spørsmål er, hvorfor mener statsråden det nå er lurt å innføre en ny statlig avgift på fisk? Statsråd Ingebrigtsen. President, ja, stortingsflertallet har vedtatt at det skal pålegges fiskerinæringen 100 millioner i en såkalt fiskalavgift. Det innbefatter cirka totalt, inklusive fiskeriforskningsavgiften, så innbefatter det cirka, utgjør det unnskyld, cirka 2% av førstehåndsomsetningen. Og det er ikke noe kjempestor avgift, men det er også sånn at en næring som går bra, akkurat som en del andre næringer, skal bidra til storsamfunnet ved at man får utnyttet fellesskapet sine ressurser.